Go to the. Mm. Good morning. Good morning. Hands up. Hands up. Men det är ju bilder. Det är ju bilder. Jag kommer ta en dag på morgon. Okej. Inte längre i stället. One eternity later. I hope. Okej. Ja, den där. Det var kaos alltså. Pose. Pose! Come on, pose! Let's go, girl! Pose! Men det är bra! Ja, det är bäst att ta allt hela dagen. Ja, ja, där är vi. Alltså, det här bra. Vogue cover. Ja, bra. Vi ska göra Vogue cover. Det är viktigt att by lite på sig själv. Det är sånt det ska vara. Hej, Eve. Du är next up. Hey gutta, jeg rocka den fotoshooten med da. Hvilken poststrike var det? Det gikk jeg jo. Det var faktisk bra gjort det. Gjorde du det? Jeg gjorde det. Ja, det blir populært. Hvordan gikk det å hjelpe meg? Men ta en til hvor du har en arm bak, for det er det gutta har, ikke sant? De har jo sånn, og så har de den her oppe. Nice. Er det party, eller? Ja, bro. Ja, bro. Her er party. Bra, fei. Bro, sist gang jeg møtte han, han var livredd holdt på å bæsje i buksa si. Han skulle hoppe fra ruka. Det var syk kvinnsen, det er glad at jeg plutselig bare møtte opp. Står der på brua og liksom skal hoppe i strikk. Jeg tror det var der alene, så kommer han og bare sånn, jeg skal hoppe, ja. Så bare, yes, han skal hoppe før meg! Ja, det var lettest. Du var den eneste gutta du som skrek, ass. Ja. Han bare, nei, så ille var det ikke. Jeg har video, jeg kan bevise etterpå at det ikke var så ille. Det var litt sånn mandi. Nå replikerer jeg hele det stupet. Gjør det igjen. Fortsett. Jeg har fått nå sitte og spille missions på den nye operationen. Ja, det kan hende det røyke litt penger på litt cases og sånt. Nei, 2000. Yeah. Enough for that. Shot of milk? I have time, yeah. Okay, let's go. Hvor lenge har jeg? Nå? Ja. Du skal prekke nå. Har du ikke middag? Nei, du har en prekk nå. Ah. Prekk, middag, okay. Chill. Men er det ble endret på da? Det har vært sånn helt siden i går formiddag. Ja, jeg sjekker jo den tingen der, så... Ja, men den tingen du har fått ut, det var feil. Stupid! Stupid! Shut up! Preben, hva er det jeg sa om du pisser deg? Kun i pauser? Det er ikke pause mellom meg. Jeg kan ikke kille deg. Jeg kan ikke kille deg her. No, you didn't kill deg. Jeg må skjønne at jeg ser deg. Middag. Det er pause. Det kødder ikke en del alder. Jeg gidder ikke å se noen skins, openings og det pisser deg. Ok? Jeg er dritt lei det. Du har vokt siden 10 år, altså. Hahaha. Fy faen, det visste dere hvordan det begynte å gå i. Hadde du bare... Jeg våkna klokka 4. Så den jævla oppdateringen, ikke sant? Og tenkte, nei, fy faen. Ikke sant? You didn't prove me wrong. Altså, det blir sånn trekk i lønn. Altså... Case opp... Hallo! Jeg så det. Jeg kunne ikke. Skjer det der, en gang til. En gang til. Alvarsen med en gang. Det er akkurat samme, altså, nei, men kødder ikke, det er akkurat samme pris som med telefonene. Det er dritt å gå og filme hele tiden. Din jævla f***. Du er fra klippet, Morten. Klipp ut. Morten er på spars. Mye, mye bedre setesiden nå. Happy times here in Apex Rebels. Jeg får etter en solid 2-0, for å si det sånn. Så jeg kan få reise inn tidlig til mine barn og få sovet. Klar for matchen, ja, mot Frankrike. Det kommer til å bli en banger av en match, og vi kommer til å knuse den. Ok, nå sitter altså, han da. Ok, thank you so much. Thank you. Ok. Ja, man har tid på seg, vet du hva, altså. Jeg har 30 besøk. De bandene er ancient. Ok, band D-Tom? Sikkert. Ja, ganske så. De kommer nok mest til å plukke hvert det her. Yes, da plukker du inn.
Jeg dropper noe, vet du. Spiller av siste. Vær så overladen en gang. 1, 2... Kom igjen da, gutta. Opp med konsentrasjonen, så avslutter du den. Let's go, boys! Sånn, nå finner vi ikke den jævla versen. De gutta er gærne. Vi har den her, liksom. Great. Ja! Siste også! Ja! Let's fucking go! Nye 50 timer igjen i morgen. Jeg har side for dere. En rampa. Siste rampa. Nice! Så vi knuser dem, jo. Begge, kasse. Inne. Kanske. Siste bakkasse. Nice! Ja, da vant vi 2-0. Det var kjempesjekt.